Yes, på fredag så så vi på den her første innleveringen. Vi ble nesten ferdig. Det var den siste deloppgaven som sto igjen før vi var i boks. Så tenkte vi måtte ta den i dag, så vi får en løsning på den også. Og jeg steiker. Som sagt, vi har ikke fått opp her ennå, men jeg tror jeg husker sånn cirka hvordan den gikk. Vi skulle finne en eller annen P0-stjerne, altså prisen på hva det var av gull i dag, som gjorde at vi skulle investere i den gruva umiddelbart og ikke vente og se om hva som eventuelt skjedde med prisen eller verdien på den her i de neste periodene. Så jeg mener at det var noe. Vi hadde en pris i dag. Og noen priser, jeg tror nok det her stemmer sånn cirka med det som er i oppgaven. 1,95 P0, 1,05 P0, 0, og 0, og utover så var det konstant. Så var det vel også snakk om at den hadde en viss levetid og så videre. Jeg tror akkurat for den her, for enkelhetens skyld, så bare sier vi at når vi har åpnet opp den, så varer den evig. Og så tar vi det derifra. Det er jo ikke noe forskjell, annet at de annuitetene blir litt verre å regne ut i det siste tilfellet, der du har en begrenset levetid når vi ser på en sånn type modell. Så, som sagt, den siste oppgaven, den gikk ut på at vi skulle finne en P0-stjerne, den kritiske verdien, som gjorde at dersom prisen i dag var over den verdien, så skulle vi investere umiddelbart. Så, kritisk verdi. Det var den selv noe da. Så det var den vi skulle finne. Og så hadde vi satt det i den her litt sånn forenklet settingen. Selv om det, når man begynner å se på flere perioder i den her diskrete sammenhengen, så blir det fort litt komplisert og litt grisete utregninger. Men hvis vi holder tunga rett i munnen, så kan vi klare å finne den her kritiske prisen. Så først så må vi begynne å se litt på det her problemet. Vi vet jo fra før at det er noen klare definerte zoner for denne P0-en. Det kan være sånn at vi kun investerer dersom prisen går opp to ganger. Den kan være sånn at vi investerer dersom prisen går opp en gang, men aldri når den går ned. Og den kan være sånn at vi investere dersom prisen først går ned, og så går opp, eller at den går opp. Og det siste vil jo da være at du investerer med en gang. Så for å finne den P0-en, så trenger vi da å finne det området der vi går fra å investere når prisen går opp, eller at vi investerer når prisen går ned og så opp, og overgangen når vi investerer med en gang. Så da kan vi kanskje få opp
oppgavene her også. Og jeg tror ikke jeg tenker meg om, så jeg tror ikke jeg har den. Jeg får hente den på fronter. Jeg vet så, eller kanskje vent litt da. Er den her? Eller er det nummer to? Ja, vi får noe skje. Yes. Så vi må først anta at P0 i et område der vi investerer dersom prisen går opp. Investere dersom P1 er 1,5 P0, altså den går opp med 50%, det var riktig. Så da eller investere i, investere i T lik 1 i T lik 2 dersom P2 er lik 0,65 P0. Det er det området vi skal se på, og det er det vi det har hjulpet oss veldig, veldig mye. Jeg vet ikke om dere ser noe som helst. Det var ikke noe særlig å vise PDF-er her, men kanskje vi klarer å lese noe av det. Så det betyr at det er ganske mye arbeid. Vi må, det er liksom det verste, men vi kan jo starte med å se på det tilfellet når vi investerer, når prisen går opp, altså P1 er lik 1,5 P0. Og vi skal selvfølgelig ha verdien på den her investeringsmuligheten eller investeringen. Hva vil den være i det tilfellet her? Er noen som har noe forslag? Husk på at vi må tenke oss hva P0 faktisk er. P0 er sånn at dersom prisen går opp, så investerer vi i periode 1. Vi venter ikke å se på hva som skjer i, nå kommer jeg vel utenfor kameraet, men vi venter ikke å se på hva som skjer i periode 2, vi investerer i periode 1. Så det vil jo si at nåverdien av å investere her, den er større enn den her verdien av å vente med investeringer og se hva som skjer med P0. Så med andre ord så er den her investerings eller den her investeringsopsjonen, den her verdien av å kan vente en periode med å investere, den har verdi null når den er sånn at vi velger å investere i periode 1. Så da blir jo det her, jeg mener at det var etter tre, kanskje vi må gå litt opp her. $3,500 var kostnadene. Så F1 er minus 3,500, og bare for å gjøre det litt enklere for meg selv, så sier vi at den varer evig. Jeg har noen små beregninger her
og så videre av 1,5 P0 over 1,1 opphøyd i I. Så det blir da hvis vi har det der riktig da, så blir det 10 pluss det blir 1,5 ganger 10, så vi får 15 P0 minus 3500, rett og slett bare netto nåverdi i det tilfellet her. Så det var F1 dersom prisen gikk opp. Neste steg er da dersom prisen går ned, som er litt verre. Så nå er altså P1 er lik 0,5 P0. Vi har gått ned med 50%. Det er ganske drastiske endringer vi har her. Men vi får noe å se. Jeg ser jeg har gjort noen veldig rare utregninger her, så jeg tror ikke det her stemmer. Så vi får ta det. Vi får ta det steg for steg sammen, så får dere hjelpe meg med en kalkulator hvis vi trenger det. Men nå må vi skal, siden det er vel spesifisert litt oppi her og så videre, hvordan at vi skal bruke contingent claims og så videre, så vi gjør det som vi alltid har gjort. Vi har, som sagt, vi har en portefølje bestående av denne investeringsmuligheten og shorta et visst antall av outputen i periode 1, og så har vi selvfølgelig i periode 2. Og denne er jo igjen. Den her er stokastisk. Den her er tilfeldig, en tilfeldig variabel som kan ta to forskjellige verdier. Enten så går prisen opp, og da var jo prisen sånn at vi valgte å investere. Så da vil jo den være minus 3500 pluss da er det 0,65 blitt det. Det vi fant ut at P2 var da. Jeg tror det var 0,65 P0 over 1,1 oppi di minus N0,65 N P0. Det er når prisen går opp. Videre, hvis prisen går ned, så skulle vi jo ikke investere. Vi sa det at den var at P0 eller P0 var i det området. Så da vil jo den bare være minus 0,35, var ikke det vi fant ut at prisen var der. N P0. Så den her porteføljen i periode 2 da, den kan ta to forskjellige verdier. Vi skal jo konstruere den her på en måte sånn at den er risikofri, så de to verdiene må jo da være like hverandre. 3500 pluss det her blir jo da 6,5 P0 minus 0,65 N P0 er lik minus 0,35
35 n p0. Så vi har, hvis vi regner ut her, 0,3 n p0 er lik 6,5 p0 minus 3500, hvis jeg ikke tar helt feil. Og da kan vi jo da regne ut for n. Det har jeg ikke gjort. Det er noen som har, hvis ikke så har vi jo har en kalkulator her også, hvis vi trenger det. Så 6,5 deler på 6,5 deler på 0,3, 21,67, minus 3500 deler på 0,3, 11,667, så dropper vi resten av over p0. Så det er n-en vi har. Så da kan vi jo, det er den n-en som gjør denne porteføljen risikofri. Hvis vi skriver opp denne her, her var altså når p1 var 1,5 p0, så hadde vi f1 er lik 15 p0 minus 3500. Vi trenger litt mer plass. Så da vil jo, hva gjør av sånn der. Og da kan vi da regne ut avkastningen på den her porteføljen minus den her kostnaden du må ha for å forsørte dem, så 0,1 som er risikofri rente gange n gange p1. Det var jo en halv p0. Det var jo sånn, det var det prisen var her. Så da er det bare å fylle inn da. Nå minus 0,35 n p0 minus f1 minus 0,5 n p0. Det er prisen i periode 1. Minus 0,1 gange 0,5 n p0. Så veldig mye tall og så videre. Det er bare å trekke sammen. Vi har en halv der, minus 0,05, minus 0,35 der, så vi får 0,1 n p0, hvis jeg ikke tar helt feil, minus f1. Så det er avkastningen, eller verdiøkningen, på denne porteføljen over en periode. Den er da risikofri. Det har vi jo satt som krav når vi har valgt n sånn som vi har gjort. Så da har vi at det må være lik 10% av denne porteføljen i periode 1. Og da er det bare å trekke sammen, og vi får 0,15 n p0. Og da er det bare å sette inn for n. Så vi har 21,67. Gange 0,15 deler på 1,1,
Ikke 2,955 P0. Og så den siste biten da var 11,667 gange 0,15 dele på 1,1. 15,91. Så minus 15,91. Håper det ble riktig. Så jeg klarer ikke å se hva jeg har skrevet engang, så det var i alle fall verdien av denne investeringsmuligheten når vi sto i periode 1, og prisen i første periode hadde gått ned. Og da har vi også F1 her oppe. Og da kan vi gå ett steg tilbake og finne F0. Så det er ganske en god del steg som vi må gjennom her. Bare sjekke at det her virker riktig. Jeg tror det skal være det. Så her? Ja, det er hvis vi trekker sammen her. Vi har en halv NP0. Altså minus minus en halv. Minus 0,35. Minus 0,1 ganger 0,05. Eller 0,5 blir 0,05. Altså vi får 0,5 minus 0,35 minus 0,05 N P0. Og trekker vi sammen det der, så blir det 0,1. Men det står oppe på før er lik også? Her, ja. Det er NP1. Så vi må ha alt på P0. Det er den vi skal... Vi må nesten ha prisen tilbake til første periode, for det er den kritiske prisen vi skal finne. Mens her så står vi i periode 1 og skal ha en risikofri avkastning frem til periode 2. Og da må vi ta utgangspunkt i prisen i periode 1. Så det er derfor vi får den her inn herifra. Når vi legger sammen sett inn for P1. P1 er jo 0,5 P0. Da har vi har sagt det. Prisen i dag for eksempel er 100. Da er, og den går ned 50%, så er den 50 i neste periode. Så det er bare det vi har sagt, og det er det som er tilfellet her. Vi har i alle fall, dersom P1 er 0,5 P0, så vil den være F1 er lik 2,955 P0 minus 1591. Så det er det vi har å jobbe med når vi skal nå over til det siste steget. Så dersom vi får tid, så skal vi også se på hvordan vi kan løse det her kanskje litt enklere. Men som sagt, vi gjør det her litt for å få det med, og for at det er det her vi bruker når vi går over til det kontinuerlige tilfellet. Men
Som sagt, jeg tror kanskje vi må utsette det til mandag. Nei, i mandag. Vi har jo time i morgen, så vi kan ikke sikkert ta det da også. Men i alle fall, vi skal også se på en måte hvordan vi kan gjøre det litt enklere. Men nå er jeg tilbake til den her... Dynamisk, da tenker vi på dynamisk programmering, ja, som gjør det hele kanskje litt mer forståelig og litt enklere. I alle fall så er det litt færre steg å gå gjennom. Men vi skal nå gjøre det på denne måten helt ut i dag nå. For eksempel vil du spesifisere det eller kunnskrimsere? Hvis det har vært en type sånn her diskret eksempel, der man kanskje har en pris, du har usikker over pris for kanskje over en periode, så ville jeg ikke spesifisert det. Da ville det vært opp til dere og valgt det. I en kontinuerlig setting, så vil det jo nesten være gitt utifra informasjonen som er gitt i oppgaven. Når vi har, med tanke på diskusjonene vi har kjørt videre om hva vi skal bruke, og hvordan de her to forskjellige metodene håndterer diskonteringsrenta og så videre. At man har en bedre håndtering av det når man bruker denne type metodikk enn dynamisk programmering. Der har du jo inngitt en subjektiv diskonteringsrente som kan være risikojustert etter eller hva slags risikopreferanse du har da. Så det var jo det vi har sett litt på tidligere. Ja, den er jo risikofri. Så den er gitt fra verden, og vi antar, det er ganske drøye antakelser vi antar for å gjøre det på den måten her. Det er litt for å, vi kunne gjort det vanskeligere i innsetningen her også, og sagt at vi ikke kan ha, vi har jo noe at all risikoen kan spenne, er risikofri og så videre. Og da skal det diskontere med den risikofrie, som gjør det litt enklere. Vi hadde jo ikke trengt å ha det. Da blir det fort litt mer komplisert, så vi skal holde oss til det enkleste tilfellet. I hvert fall når det kommer til det her diskrete. Som sagt, når vi begynner å komme opp i to perioder med usikkerhet, så blir det veldig mye utregninger, veldig mye å holde styr på, og det tar fort veldig, veldig mye tid. Så på en eksamen så kanskje det er like relevant å gi den akkurat denne type oppgave, kanskje da den ville fort ha tatt. Nå har vi jo bare holdt på å styre litt her i timen. Jeg har gjort det her ganske mange ganger før, og vi har allerede brukt 35 minutter på det. Så vi kan jo tenke oss til, vi må se litt an på det, på litt sånn arbeidsmengde og så videre. Men i en periode må man i hvert fall kunne håndtere. Så tilbake, minus en P0. Og så har vi den her i periode 1. Den er igjen stokastisk. Den kan ta to forskjellige verdier, avhengig av prisen gikk opp eller ned. Går den opp, så er F1 15 P0 minus 3500 minus 1,5 N P0, som kommer fra den her. Går den ned, så er den 2,955 P0 minus 1391 minus 0,5 N P0 når prisen går ned 50%. Og igjen, så samme argumentet.
Jeg skriver feil. Det det oppe med 15.91, ja. Det bare skriver så forferdelig stygt, vet du, at... Når du først skriver feil, så tar du med deg videre også, så det... Og igjen, den her skal være risikofri. Minus... Er lik 2,955 P0 minus 1,591 minus 0,5 N P0. Selvfølgelig en annen N den gangen her. Den her må rebalanseres hele veien for å fortsatt være risikofri. Så vi må finne den enden. Så vi har, hvis vi trekker over der, så har vi N P0 er 15 minus 2, hvor vanskelig det der. Så vi har 12,045 P0. Og så har vi minus 1,591 minus 1909, så N er lik 12,045 minus 1909 over P0. Så kanskje vi snart er i boks. Ikke så veldig lenge igjen. Vi har den her avkastningen. 0,1 N. Nå er prisen P0, så det er bare P0 her. Eller ja, vi kan jo bare sette inn 15 P0 minus 3500 minus 1,5 N P0 for Φ1 minus F0 minus N P0. Det er da verdien av denne porteføljen i periode 1. Og til slutt minus 0,1 N P0. Sånn. Masse gris, men vi får bare holde tunga rett i munnen og holde ut i et par minutter til. Så minus 1,5 NP0 der, pluss 1 der, minus 0,1 der. Så får minus 0,6 NP0 pluss 15 P0 minus F0. Så håper jeg at vi har regnet ut det her riktig, at vi får et fornuftig svar. Og selvfølgelig, det her skal være lik den risikofri avkastningen på Φ0, så F0 minus N P0. Så da er vi snart i boks. Vi har da at 1,1 F0 flytter det over sånn at det her blir riktig, eller lik 15 P0 pluss 0,5 N P0. Hva gjør du med kostnadene? Hva tenker du på? 3500. Oi, den har... Bare observert, den har forsvunnet. Vi er vant med at vi bare har... minus... 3500, selvfølgelig.
Og da kan vi regne ut F0. Den vil være 15 delt på 1,1. 13,63. Nå har vi jo noen herifra også som har med P0 å gjøre. Vi kan sette inn kanskje for N først. Så hvis vi trenger litt det her. Noe mer. Vi har som sagt 11 F0 er lik 11, 1,1 F0 er lik 15 P0 pluss 0,5 N P0. Det er vel minus her, hvis jeg ikke tar helt feil. Ja. Minus 3500. Da kan vi sette inn for den enden vi fant tidligere, så vi får minus 0,5 gange 12,045 gange P0. Og så blir det minus minus er pluss, så pluss 0,5 gange 1909. P0, P0, de går mot hverandre, minus 3500. Så 15 minus 0,5 gange 12,04 deler på 1,1. Så F0 er lik 8,16 P0. Og så er det ...0,5 gange 1909 minus 3500 deler på 1,1 minus 2314. Det var forferdelig mye arbeid for å komme frem til det her. Jeg vet ikke om det er riktig engang. Jeg hadde ikke regnet over den her tidligere, så jeg er litt over, men siden vi er veldig nære til å komme i boks nå, så tar vi det, og så tar vi for å skyve pausen et par minutter. Sånn. Da er vi snart i boks. Så dersom det her er lik minus 3500 pluss 1,1, altså nåverdien av å investere i dag, altså minus 3500 pluss 10 P0. Da finner vi den her P0-stjerne, som er når vi skal investere umiddelbart. Så da kan vi begynne å trekke sammen. Vi har 10 minus 8,16 P0 er lik 3500 minus 2314. Så hvis vi klarer 3500 minus 2314 deler på 10 minus 8,16 644,6. Så da kommer vi dit til slutt.
ved å finne verdien av investeringsmuligheten i dag, sammenlignet den med nåverdien. Men selvfølgelig når nåverdien er lik, så er det lønnsomt å investere i dag. Og den optimale beslutningen ville være å investere i dag, når prisen er høyere enn denne P0-stjerne. Jeg vet ikke hva vi har brukt tidligere, 400, så en godt stykke over. Så det var den siste deloppgaven. Den var rimelig omfattende. Det blir ganske komplisert når man begynner å se på mange usikkerhet over mange tidsperioder på den måten her. Men i hvert fall, vi har jo gjort det tidligere også i forbindelse med det eksempelet tidligere i kurset. Da var det en litt enklere setting. Men prinsippet er det samme, som sagt. Hvis vi har tid til det i morgen, skal vi se litt på hvordan vi kan gjøre det her litt enklere, litt kortere utregning og så videre. Og se på at vi får akkurat det samme. Så hvis vi husker den her til i morgen, P0-stjerne 644,6, så skal vi se om vi finner akkurat det samme da. Så kan vi ta oss 15 minutters pause.